Hordaland. Hordaland. Det er sign du fikk. Det var seriøst, det er sign du fikk. Må du oppstå, må du oppstå. Som var PG. Det er sign du fikk, Hordaland. Hordaland. Hey, Hordaland, hva er det? Kom med til det sign du fikk. Kom med. Hey, Hordaland, det er sign du fikk. Det er sign du fikk. Det er sign du fikk. Det er sign du fikk, kom. Lopart! Hva er det du sier? Hva er det du vekter? Lås, stopp alle.